jeg på rommet. Nei, gjem du deg? Nei! Vi må jo få MFM først. Ja! Kom deg ut da! Ta og skru av lyset. Satan! Kom deg ut! Du skremt meg! Oi! Å nei! Å nei! Gi meg tatt! Daimo! Daimo! Gi meg tatt henne! What the fuck?! You know, SPX snart sa... Kill us! Kill us! Kill us! Kill us! Kill us! Kill us! Charles Anderson, please! Please! Murder us! Hamburger! Oi. Murder us! Rip my head off, oi, you fat fu- Ha den, gå ut. Oi, jævlig. I rockerbukken. Hun gikk rett imot oss der. What the fuck? Shortcut. Et kamera blir sutt etter alt. Det er shortcut. Jeg klarer ikke. Nei! Kommer til å gjøre som jeg gjelder. 11 million, hæ? Tixi, brother. Hvem faen er det? Det er jo ikke real. Jo! Tali har sett alt ut av hva jeg ser i chatten. Nei, ja, men sånn seriøst! Vent og se i chatten. Rett frem Tixi, det er han som har den navnet. Åh, se han Tifi Sy2, det er han ekte Tifi, det. Hallo, hører du meg? Ja, men. Kje faen. Eller ja, se igjen ordet. Jeg forstår ikke. Det var brutalt. Det var du som sa vi skulle si det. Så vi starter med Cola Blanco. Den ser slik ut. Bakopp! Hamburger. Kan man få kjønnssykdommer og knull puta si? Jeg tror det gikk. Ja. Jeg tror vi har en anelse hvordan spøkelse det er. Vi bare gjetter. Ja, vi sier det en shade. For hun her likte det ikke. Toivo! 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 Venstre! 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 Toivo! Nei, Toivo! Er det noen? Hvor er du? Spons meg, skruff. Spons meg, e-pok. Hamburger.